Altså, jeg bare sier ja, dere. Hvem andre i verden enn meg er det som kommer på å teste astronautiskrem? Ja, det er meg det. Yes! Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. I dagens video så er det klart for enda en Victoria Tester-episode. En episode jeg personlig har vært så sjukt gira på. Jeg tror ikke dere har anelse om vi har gledet meg til å filme denne her. Og det jeg synes også er litt kult med liksom Victoria Tester-serien min, er at jeg ikke sånn, jeg går ikke på butikken og kjøper liksom et kneiprød eller gildepølser og tester det. Men jeg tester liksom litt sånn spesielle ting da. Og i dagens video, som dere helt sikkert har forstått ved hjelp av titlen, så skal jeg i dag teste astronautiskrem. Well, you heard it right. Jeg skal fader meg teste astronautiskrem. Det er ganske rart. Aldri sett noen norske youtuber teste astronautiskrem før, så dere hørte det først her og så det først her, for å si det sånn. Men jeg har i hvert fall sett flere amerikanske youtuber teste det, og det var sånn jeg ble inspirert selv, for de sitter liksom og knasker og slapser og slufser på denne astronautiskremen, og jeg ble bare sånn, herregud, det ser så godt ut, det ser så satisfying ut, og alle sier at det er som liksom, det er nesten samme feeling som sukkerspinn da. Så fort du tar isen i munnen, så smelter det som sukkerspinn. Altså, it's crazy, you guys. It's crazy. Det finnes også masse mer astronautmat som jeg har tenkt å teste, så det blir det en del to på. Men først blir jeg litt av dessert med iskrem. Som sagt, så har jeg da bestilt meg to pakker. Dette er så sjukt gøy. Altså, jeg føler meg at vi er sånn 4 år igjen som bare klikker. Men her har vi det. Det er real ass astronautiskrem. Det er ikke kødd. Dette er det de bruker i rommet. Altså, dere tenker sikkert nå, hæ? Har du gisen i fryseren, liksom? Men nei, det er fordi i rommet så kan du ikke ha flytende væske. Altså, du må jo få i deg vann, men du kan ikke ha det i liksom matform og sånne ting. Det blir jo bare gris. Så de her er da altså freeze-dried. De er 98% tørre. Ja! Så det her blir tørt og godt, for å si det sånn. Jeg bestilte meg da to pakker. Den ene, den her, heter Neapolitan Ice Cream, som jeg tror er litt sånn som tress, om dere har sett det. Den med jordbær, vanilje, sjokolade. Og så har vi den her, som jeg tror er litt sånn som sandwich. Det er i hvert fall en vanilla ice cream sandwich. Den her virker rimelig knust, så hurra. Så jeg tror egentlig bare at vi setter i gang, for jeg tror ikke dere aner hvor mye jeg gleder meg til det her. Og jeg har dessverre så sjukt høye forventninger, fordi alle jeg har sett på YouTube som har snakket om det her, sier at det er liksom bare it heaven, at de heller foretrekker å spise det her fremfor vanlig is. And that's pretty crazy. Så jeg tenker at det er jo bare å kjøre på. Og så skal jeg jo som sagt, om dere liker denne videoen, abonner på kanalen min og kommenterer en del 2, så skal jeg bestille meg mer astronautmat. Yeah! Dette passer meg perfekt, fordi litt av fun fact om meg er at jeg alltid har ønsket å bli liksom astronom. Det er ikke helt astronaut, men alltid ønsket å jobbe med noe med rommet. Så i dag så får vi jo en liten smakebit på The Universe, rommet, og hvordan det er å leve som astronaut. Yes! Så den første pakka jeg tenker å åpne er den her, fordi den er mest knust, så det beste til slutt. Som sagt, det her var vanilla ice cream sandwich. Så da åpner vi. Ok, det lukter litt sånn der smålig rotten iskrem. Men, kjør da. Ok, her har vi det. Å herregud, det renner ut. Ja, hadde rett, Jasse. Den er knust i 1000 biter. Ja. Hvordan skal du gjøre det her, Victoria? Ok, så jeg tror jeg flytter plass. Ja, men se. Jeg tror jeg bytter litt plass, fordi at jeg hadde rett. Den var jo faen meg knust i 1000 biter. Ok, dere. Da har jeg rigget meg til ved det berømte gamle mochi-bordet. Fordi at jeg innså at om ikke jeg hadde et bord, så ville det her bare bli gris og søl. Every freaking wear. Så, som dere så, så åpnet jeg jo den der vanilla-greia. Og den var jo knust i 1000 biter. This is gonna be a mess, honey. Ok, så da tenker jeg bare at vi starter. Å, herregud! Alt renner ut, alt renner ut. Jeg freaker ut, hjelp meg. Dette ser jo bare ut som et rompehull, spør du meg. Men jeg har noen saftige gode biter her, ja. Ok,
Så sånn ser det nå da altså ut. Det ligner jo på sandwich, det må dere jo si dere enig i. Det ligner skikkelig, men altså, den er jo så knust. Men ja, skal ned i magen. Alt går ned i grisen, si. Ok, så da tenker jeg bare å finne meg en bit. Den tar vi. Cheers! Nå er jeg dritvent! Ok. Kjør da! Holy mother. Herregud. Det var så sjukt godt! Herregud. Altså, you guys. Jeg har ingen ord! Det her er det sjukeste jeg har smakt. Det sjukeste jeg har smakt. Altså, jeg vet liksom ikke hva jeg skal si, fordi jeg klarer ikke å beskrive hvor sjukt godt det faktisk er. Men som dere hører, så er det jo helt, altså, det er helt tørt, liksom. Det er som en innskrumpa sandwich, liksom. Den her kjeksen smaker for så vidt egentlig vanlig kjeks som du kjøper på butikken, liksom. Og så er det jo den vaniljeisen, som er liksom like hard som kjeksen. Men det er sånn, når du får den i munnen, så er det som sukkerspinn. Altså, jeg tuller ikke, det er sånn du tygger den, og så bare, det bare smelter i munnen, liksom. Det er så sjukt godt, altså. Det her er crazy å si, men det her smaker bedre enn is. Ok, dere, så første var jo en suksess, og jeg håper... Altså, I pray to God at nummer to er like god. Helt ærlig så er det den her jeg har gledet meg aller mest til. Fordi det er denne som pleier å bli brukt i videoer hvor folk tester, smaker, ASMR, yes. Så det er liksom den her som er liksom den standard iskremen, føler jeg. Det er derfor jeg er sykt spent på den, og så føles ikke denne like knus som den andre. Så jeg er så gira, så jeg tenker egentlig bare at vi kan åpne og se hvordan denne er. Ok. Så inni denne så finner du også en helt lik pakke. Og den her virker ganske knust den nå, ja. Ja da, ok. Det går fint. Den ser helt lik ut som på video. Fy. Ok, så sjekk ut det her ut da. Hvem vil ikke spise det her? Altså... Se her. Det er da sjokolade, vanilje, jordbær. Den her er like god som den andre, så altså, da kan jeg fint leve på det her resten av mitt liv. Sånn, to be honest. Ok, dere. Så da tenker jeg at jeg kan smake på første bit, som er sjokolade og litt vanilje. Får vi se om den er like god. Dette er sånn by far det beste jeg har smakt in my whole life. Ok, neste. Og igjen, det er like hardt, bare at det her var liksom... Jeg synes den her hadde mye bedre konsistens, fordi det var ikke den kjeksen i tillegg. Ok, så da kan vi teste litt jordbær og vanilje. Altså, de astronautene må gosse seg, ass. Fy fader, om det her er fredagssnacksen dem, så skjønner jeg, de lever godt. Altså, smaken på det, det er som helt vanlig is. Det er sjukt hardt. Som sagt, det er 98% tørt. Men så fort du får det i munnen, så føler du at du bare har fått inn en scoop med bare is i munnen. Altså, sånn helt ærlig, spør du meg, så smaker det her bedre enn vanlig iskrem. Og altså, du kan sitte og knaske der uten å få brain freeze. Altså, ja takk. One eternity later. Toppe mochi all day, every day, for å si det sånn. Det her,
det er fader meg tingen, altså. Om jeg skulle gitt dem her et terningkast, eller rangere dem på en skala fra 1 til 10, så 10 av 10, det sprenger skalaen, liksom. Og det er liksom så sykt satisfying å spise også, fordi det er en konsistens jeg aldri har vært borte før. Jeg skulle bestille 10 pakker til, liksom. Halleluja, for å si det sånn. Og det var så verdt pengene at det er helt insane. Jeg kommer definitivt til å kjøpe meg 10 000 pakker til. Ja, takk gjerne, fordi det her var helt sykt digg, liksom. Så igjen, om du er gira på at jeg skal teste mer astronautmat. Jeg vet at det finnes så sykt mye forskjellig. Alt fra frukt til, jeg tror det er til og med sandwicher. Det er alt fra pasta bolognese. Altså, det er liksom, you know the drill. Det er, de har alt. De har absolutt alt. Som dere er gira på at jeg skal teste mer astronautmat, så er det bare å like dagens video. Abonner på kanalen, ikke minst, og slå på bjella for å få med deg de kommende videoene mine. Og om dere har noen forslag til hva mer dere ønsker jeg skal teste i Victoria testeserien, så er det bare å kommentere det nedenfor, så skal jeg selvfølgelig få testa det. Jeg håper i hvert fall dere liker at jeg tester litt sånne der retarda ting som ingen har tenkt på før, fordi altså, astronaut, hvem tenkte på det? That was me! Så igjen, så håper jeg at du likte dagens video. Gi den gjerne en tommel opp, legg igjen en kommentar og abonner på kanalen min, da blir jeg kjempeglad. Så gleder jeg meg masse til vi snakkes i min neste video.